Bø Sommerland med Skandinavias aller største vannattraksjoner har også i år værgaranti. Kjøp billett på sommerland.no fra bare 2,49. Hva med en familiedag på Tusenfryd i sommer? Hyl høyt i de store attraksjonene våre, eller føl spenningen i Torshammer. Og opplev nye Burnout Stunt Show, et spektakulært show på 2 og 4 hjul, unikt i Norge, hver dag i juli. Start turen på Tusenfryd.no. Billetter fra bare 2,99.